vant 1500 meter I går. Og solid nye personer I går. Har følget av lyst til å se I går. Erik Solbakken Ring, 11.20.36 første omgang, det ny pass. Han ble med to med ny pass, 1.75 kilo I dag. Ring deg på, Kristoffer! Vi åpner på 64. Simen Mangse Hilstad avslutter første omgang I neste. Har 11.60 som personlig rettet til resultat. Kompeter på Ulrik Innemann for å med Kristoffer Sigurd. Det at den skal bli på en tredje. Så vel Lysmann fra Rinne og Narum fra Orion. Da skal vi klare for å prøve til en lengre 1-13 år.